Altså jeg kom til Norge i 1989 fra Somalia. Så kom jeg først på Fornebu. Etter det ble jeg plassert på Tanum asylmottak, og rett etter det ble jeg flyttet til et sted som heter Vestre Slidre, og det der jeg begynte å bo i Norge. I dag jeg leder for Flyktninghjelpens største landprogram i verden, som Somalia og Kenya. Et landprogram som gir beskyttelse og støtte av 600 000 flyktninger og internt fordrevne hvert år. Så lurer jeg på, hva de største utfordringene i dag? Største utfordringene vi står overfor, det vi jobber stadig vekk i et av de mest komplekse humanitære situasjonene, det vil si krig og situasjoner hvor sikkerheten ganske alvorlig, og Flyktninghjelpen har direkte tilstedeværelse i områder hvor det veldig farlig, og dermed skal man nummer 1 sikre på at våre ansatte trygge, og samtidig gi beskyttelse til folk som trenger. Det dessverre vi lever i en verden hvor krig, konflikter og problemer øker, og dette resulterer at verden produserer enda mer flyktninger og internt fordrevne. Det derfor veldig viktig at man selvfølgelig på lengre sikt får politiske løsninger til alle de konfliktområdene, men et land som Norge må trå til og hjelpe flyktninger og internt fordrevne utenfor vårt land her i Norge, men også de som kommer til Norge. Det meget oppmuntrende at Hennes Majestet Dronningen meget engasjert, og hun setter seg virkelig inn hvordan folk har. Og dette har jeg opplevd i det dag, og det synes jeg noe man kan være stolt av.